Hei og velkommen til PB Gear. Mitt navn er Oiva. Nå skal vi snakke om Ninja Justin Clips. Clips til regulatoren som kommer i 6 forskjellige størrelser. Hvis du har problemer med at regulatoren på tanken din står litt i veien, for eksempel fillnippel, måler eller noe sånt som det, står i feil vei når du skal spille. På denne her så er det ikke et stort problem når jeg spiller. Den står ikke i veien. Men når jeg skal fylle luft, så må jeg vri den til ene siden. Litt tungvint å vri av og på hele tiden når jeg skal fylle luft. Kommer i 6 forskjellige størrelser. Når du skal feste disse på regulatoren, så skrur du tanken til markøren. Tar du regulatoren litt, skrur den litt ut, sånn at den ikke er helt inntil laseren. Så tar du en klipp etter ønsket størrelse mellom gjengene og regulatoren her. Setter de ned på. Skrur du inn tanken igjen, så ser du hvor fillnippelen havner, eller måleren, eller noe sånt som det der. Nå var ikke den store forandringen, så da skrur jeg den ut igjen. Så tar jeg den i en litt større størrelse. Stenger ned på. Skru igjen inn. Og nå havnet den litt mer under. Står ikke i veien når jeg skal spille. Mye lettere å fylle på luft. Så ja, jeg tror jeg skal ha den på denne måten. Som du ser her, så er det mellom gjengene, eller rett bak gjengene, de klipsene sitter. Veldig lett å ta av og på. Skal du ta de av igjen, så bare med to hender, tomler, presser de ned. Nå skal du sette de på. Så bare klikker du de rett på, sånn. Anbefales at du kun bruker to klips om gangen. Bruker du flere, så kan det være at ASA-en ikke treffer nippel der inne på regulatoren, og da vil ikke markøren din få luft. Så kun to klips om gangen. Passer til alle regulatorer. Enkelt å ta av og på. Og ja, hjelper å få regulatoren, fillnippel, måleren og diverse på riktig posisjon på markøren din.